Denne monteringsanvisningen kjernen i e-opplæringen du nå skal igjennom. Vi vil nå starte med å forklare hvordan du kan installere Squid på små og store vinduer, i fuktige rom og på glass. Vi skal vise deg hvordan du lagrer og oppbevarer produktet på riktig måte, slik at hver installasjon blir vellykket. For å installere Squid korrekt anbefaler vi å bruke følgende verktøy. 1. En stabil kniv med et skarpt rustfritt blad, slik at du ikke skader glasset. Vi anbefaler 30-graders Olfa-kniven, REF SAC1, og at du alltid har noen ekstra knivblader for hånden. 2. En hard monteringsskrape i plast, uten filt, med minst ett rett hjørne for å lette hjørnekutting. Vi anbefaler Squeegee fra Yellow Max Teflon, REF YT12 YMT01. 3. Vi anbefaler salmiak eller et profesjonelt flerbruks glass- og rengjøringsmiddel basert på alkohol eller ammoniak for å klargjøre vinduet og fjerne støv og fettpartikler. 4. Målebånd. 5. Skarpsaks. 6. Lang linjal. Og 7. Husholdningspapir. Nå er det på tide å vise deg hvordan installasjonen gjøres. Selv om Squid kan se ut som et hvilket som helst vanlig vindusfolie, er det noen avgjørende forskjeller du må være klar over som installatør. Sørg derfor for å se denne videoen i sin helhet og med største oppmerksomhet. Rengjør og avfett vinduet ditt grundig med vann og litt salmiak, eller med en vindusrenser basert på alkohol eller ammoniak. Tørk vinduet helt. Fjern alt fett fra hendene for å unngå tilsmussing eller skade på tekstilen. Mål bredden og høyden på vinduet du vil dekke. Klipp et stykke Squid som større enn vinduet ditt. Legg til 10 cm ekstra for å sikre at Squid overlapper vinduet ditt helt. Fortsett med å fjerne de øvre 20 cm av plastfilmen bak. Det er best å bruke en fôrkutter som bare skjærer gjennom plastfilmen. Fôrkuttere å oppdrive i flere butikker og på nettet. Hvis du ikke har en fôrkutter, kan du bruke en saks. Men unngå alltid å berøre limet med saksen. Ta den utskårne Squid-tekstilen og juster den mot toppen av vinduet ditt. Press Squid lett mot vinduet for å feste det. Legg så lite trykk på stoffet som mulig. Og forsikre deg om at du har et flatt, rynkefritt Squid-område øverst. Unngå alltid å berøre eller tilsmusse limet. Fjern plastfilmen på baksiden ovenfra og ned i lengder på omtrent 20 cm av gangen. Når plastfilmen på baksiden fjernet, trykker du forsiktig tekstilen på vinduet. Skulle du få øye på luftbobler, fjern tekstilen forsiktig uten å berøre limet. Det er best å åpne opp et lite stykke utenfor selve luftboblen. Slipp deretter tekstilen forsiktig tilbake på vinduet. Bruk en monteringsskrape i plast for å feste Squid på glasset. Trykk Squid-tekstilen fra midten og utover. Hvis det fortsatt bobler, ikke prøv å gni dem ut. Gjenta i stedet trinn 7. Fjern alltid Squid litt utenfor bobla, etterfulgt av et forsiktig slipp. Du kan bruke det runde hjørnet av monteringsskrapen til å utøve litt forsiktig trykk. Skyv kantene på Squid-tekstilen tett innpå silikonramma. Skjær av overflødig Squid, men la ca. 1-2 cm være igjen til finskjæring. Klipp hjørnene åpne for mer nøyaktig skjæring. Bryt av et stykke av knivbladet for å forsikre deg om at kniven din sylskarp. Vi anbefaler å bytte blad etter hver andre meter, eller etter hvert hjørne. Skjær forsiktig vekk overskuddet med verktøyskniven. Plasser monteringsskrapen mellom kniven og vinduskarmen for å hjelpe deg med å skjære en rett linje og beskytte silikonramma. Forsøk å holde deg 1-3 mm fra silikonet og prøv å skjære i én kontinuerlig bevegelse. Når du skjærer rette vinkler, bruk monteringsskrapa for å justere. Vær forsiktig i hjørnene, de kan fremdeles være festet. Fjern forsiktig overflødig Squid. Skjær av uklippede tråder. Da vi nesten i mål, bare én ting igjen. Bruk de runde hjørnene på monteringsskrapen din og trykk Squid hardt inn på vinduet for å aktivere limet. Vi anbefaler å bruke omtrent 10 kg trykk på monteringsskrapa.
Et horisontalt og et vertikalt drag bør gjøres husen for å få 100% dekning. Glem aldri å lukke og forsegle squidrullen etter å ha brukt den. Da unngår du at gjenværende squidtekstilen mister formen, og du kan bruke det igjen til en senere installasjon. Du må alltid lukke rullen ordentlig etter hver installasjon. Det er det. Du er ferdig. Ingenting annet å gjøre nå enn å glede seg over resultatet. De 10 budene for å montere squid. 1. Det er alltid en tørr installasjon. Ikke bruk fuktighet eller vann. 2. Ikke strekk tekstilet for mye. Strekking deformerer tekstilen permanent. La i stedet squid legge seg forsiktig ned på vinduet. 3. Forsøk aldri å skyve ut luftbobler. Fjern i stedet delvis tekstilet utenfor bobla, og la det falle ned på vinduet igjen for å tilpasse seg. 4. Når du skjærer til squid på rammen, må du alltid la det være igjen et gap på 1-3 mm for å unngå skade på silikonet som omgir glasset. 5. Ikke skjær i vinduet silikon eller gummi. 6. Bruk alltid en sylskarp kniv. Forsikre deg om at du ofte bytter blad for å se til at kniven er skarp, helst etter hver andre meter eller for hvert hjørne. 7. Skjær alltid i én bevegelse, uten å løfte kniven. 8. Vær alltid oppmerksom på kantene for å unngå rifter eller resttråder i hjørnene. 9. Når skjæringen er utført, bør ett horisontalt og ett vertikalt bestemt hardt drag med monteringsskrapen være tilstrekkelig for å aktivere limet. 10. Hold hodet og verktøyene skarpe til enhver tid. Presisjon sikrer finishen. Vi har nevnt det før. Squid er et semipermanent vindustekstil. Selv om det lett kan plasseres på nytt mens det installeres, vil det feste seg bedre til glasset etter at limet aktivert. Unngå å fjerne et squid-tekstil der limet allerede aktivert. Limheftet øker etter aktivering. Skulle du likevel ville fjerne det, kan du oppleve at det igjen en liten mengde lim på vinduet. Det betyr at det mindre lim igjen på tekstilet, og det vil påvirke festeevnen dersom du monterer det på nytt. Det gjenværende limet på vinduet kan enkelt fjernes med litt lunkent vann og en mikrofiberklut. Om nødvendig kan du også bruke en skrape for fullstendig fjerning. Squid kan også installeres sømløst på vinduer som bredere enn 130 cm. Vi utviklet en spesifikk trelagsmetode for dette, basert på den klassiske tolagsoverlappsmetoden. Hvis du bare bruker to lag, vil du kanskje merke et lite mellomrom mellom de to installasjonene. Det vil oppleves irriterende. Derfor anbefaler vi å bruke trelagsmetoden. Den innebærer å legge til et ekstra lag i bunnen som forlenger delene som blir avskåret, med omtrent 1/10 millimeter. Når du skjærer, blir disse delene spleisa sammen slik at det oppstår en sterkere kobling. For å gjøre dette riktig kan du vurdere følgende. Bruk en stor skjærelinjal, så får du et perfekt, rent, horisontalt og vertikalt snitt. En rett kuttet linje er et must for en perfekt justering når du bruker mørke farger. Ikke bland to forskjellige mønstre. Det blir lett synlig hvis den tilstøtende squid-stripen mismatcher. Da mister du den strømlinjeformede, minimalistiske effekten du ute etter, og ender opp med et sjuskete resultat. Match de forskjellige squid-strimlene før du monterer dem, og sørg for at de passer sammen slik at de oppleves som en helhet. Fargene Chalk og Bone er de to fargevariantene som er enklest å installere sømløst. Trinn for trinn prosedyre for trelagsmetoden. Rengjør vinduet som tidligere angitt. Kutt til tekstilen du trenger og pakk sammen rullen. Sett et første lag på vinduet som beskrevet i forrige grunnleggende monteringsprosedyre. Forsikre deg om at det første laget har en 5 cm overlapping mot rammens side. Fjern overflødig skvidd. Og fest dette under det første laget, der du vil få en overlapping mellom to deler. Monter det andre laget på vinduet og sikre at det en 3-5 cm overlapping med det første laget. Bruk monteringsskrapen til å presse hardt ned rundt overlappingen.
Fullfør kantene på vinduet ved å følge trinn 9-13 i den grunnleggende monteringsanvisningen. Bruk en skarp kniv for å kutte enkelt og feilfritt gjennom trelagsoverlappingen. Bruk en skjærelinjal for å sikre et rett kutt. Skjær i én bevegelse uten å løfte kniven. Fjern de forskjellige lagene på venstre og høyre side av sentralsnittet. Juster de to delene forsiktig mot hverandre og korriger manuelt når og hvis det nødvendig. Trykk forsiktig, men likevel bestemt. Aktiver squidden ved å dra over hele vinduet horisontalt og loddrett. Vi anbefaler omtrent 10 kilos trykk for å være sikker på at limet blir godt aktivert. Squid kan installeres sømløst både horisontalt og vertikalt. I motsetning til andre vindusfolier er Squid kompatibel med HR++ vinduer. Tekstilet har en åpen, pustende struktur som gir en jevn overføring av glassets varmeenergi. Et vindu dekket med Squid vil ikke varmes opp. Laboratorietester viser at temperaturforskjellene aldri overstiger 35 grader Celsius når vi sammenligner Squid-tildekkede områder med utildekkede vindusområder. Squid uten trykk kan aldri forårsake termisk brudd, men noen få forholdsregler bør alltid vurderes. Bruk aldri Squid i den mørkeste fargen, coal, på HR++ glass. Unngå varmekilder eller andre ting som kan avgi varme i nærheten av vinduet ditt. De lysere Squid-fargene, chalk og bone, er de mest optimale fordi de reflekterer mest solenergi. Fuktige miljøer. Du kan installere Squid i mer fuktige miljøer, som for eksempel baderom. Sørg imidlertid for at glasset er 100% tørt før montering, og at det forblir tørt under hele installasjonen. Sørg for at det ikke står vannstråle eller dusjes vann direkte på Squid etter installasjon. Sørg for at du unngår å skyve eller trekke i tekstilen når glasset har kondens. Det kan føre til at tekstilet forflytter seg. Hvis du installerer Squid i et dusjkabinett, kan du bare installere det på det ytre glasset av kabinettet. Ulykker skjer, så hva gjør vi når Squid blir våt under installasjonen? Bruk en tørr klut for å absorbere så mye vann som mulig, og la det resterende vannet fordampe fra Squiden. Unngå at Squiden forflytter seg på glassflaten. Tørk den uten å bevege på den. I et kaldt, fuktig miljø kan du forsiktig bruke en hårføner for å fremskynde fordampingsprosessen. For å unngå termiske sprekker i glasset, ikke bruk for mye varme på isolerte steder av glasset. Når du er 100% sikker på at tekstilet er 100% tørt, kan du fullføre monteringen ved å aktivere limet. Hva skal du gjøre når skvidden blir våt umiddelbart etter installasjon og aktivering? Ikke skyv eller trekk i tekstilen på noen måte. Da risikerer du å forskyve Squid-tekstilen. La den hvile slik at alt vannet fordamper. Hvis Squid har forskjøvet seg, vent til den er helt tørr før du aktiverer limet på nytt. Mer privatliv. Noen ganger når du installerer Squid i begge ender av glasset, i matchende retning, får du et krusete eller flytende utseende. Det er en vanlig effekt kalt en moiré-effekt. Du kan enkelt unngå effekten ved å rotere retningen på et av Squid-lagene med 90 grader. Men glem ikke, legg aldri to lag med Squid oppå hverandre. Limet er designet for å feste seg til glasset, ikke på et annet lag med Squid. Rammeløst glass. Å installere Squid på glassflater helt uten ramme kan forårsake vanskeligheter. Styr unna å feste Squid helt til kanten av glasset for å unngå frynsing. Vi anbefaler deg å holde en 2-5 mm avstand fra kanten for å sikre et godt og varig resultat. Ikke glassflater. Squid-limet er unikt designet for å feste seg til vertikale glassoverflater. Det kan også monteres på andre overflater, forutsatt at disse er helt glatte og støv- og fettfrie. Hvis du bruker Squid på plastunderlag, PMMA, PC og PET, må du ta hensyn til dette. Ulike polymerplater har forskjellige overflatespenninger,
høyere heftklebrighetsgrad. Squid kan derfor lime seg kraftigere til underlaget. Dette kan komplisere fjerning av squid-tekstilet senere. Å fjerne squid fra slike flater kan gi permanent deformering av underlaget. Du må være klar over dette og gjøre kunder oppmerksom på dette før de installerer. Hver plasttype er forskjellig, derfor anbefaler vi å teste hvert enkelt grunnlag først. En korrekt montering er ene og alene den som monterer sitt ansvar. Vi må understreke igjen at 5 års levetidsgaranti og materialets flammehemmende egenskaper bare gjelder hvis og når Squid er montert på vertikale glassflater. Hvis dette ikke er oppfylt, gjelder ikke denne garantien. Før og etter montering. Squid er et unikt produkt som kommer med noen helt spesifikke retningslinjer. Hvis du ikke overholder disse retningslinjene, kan det føre til et skadet tekstil eller en verdiløs installasjon. Vær derfor nøye med å følge trinnene. Hva er tunnelfolder? Tunnelfolder betyr at squid-tekstilen løsner fra plastfilmen på baksiden. Vi kaller også dette for foring. Dette kan forårsake permanent deformasjon og etterlate bobler eller folder på tekstilen. Denne deformasjonen er permanent og kan ikke utbedres eller fjernes. Vi anbefaler at du holder deg til retningslinjene for oppbevaring og lagring av squid, slik at tunnelfolder unngås. Akklimatisering. For å unngå problemer når du monterer, må du følge disse forholdsreglene for temperaturtilvenning eller akklimatisering før installasjonen. Uansett om det er varmt eller kaldt vær, må du akklimatisere squid-rullene. Før du installerer, fjern rullene fra esken og la den ligge i romtemperatur mellom 15 og 22 grader Celsius i minst 1 time. Forsikre deg om at du ikke åpner eller ruller ut tekstilen. Den må holdes godt presset for å unngå tunnelfolder. Det er best å installere squid i rom med en stabil temperatur mellom 15 og 22 grader Celsius. For å sikre et godt limfeste, må du sørge for at glassoverflaten du ønsker å installere på har en temperatur som er høyere enn 10 grader Celsius. Unngå å rulle ut squiden før så tett på installasjonsøyeblikket som mulig. Da unngår du tunnelfolder. Hvis du har skåret til squid, må du rulle den ordentlig tilbake på pappkjernen så nært opp til installasjonsøyeblikket som mulig. Sørg for å holde rullen stramt og sikkert festet. Bruk 3 teipbiter for å holde den på plass. Unngå å overstrekke tekstilen for mye. Dette vil forårsake permanent deformasjon og kan gi bobler som ikke kan fjernes. Gni aldri ut folder eller luftbobler. Fjern bare squid litt utenfor boblene og la den lett falle tilbake på vinduet. Etter å ha skåret til, må du aldri glemme å aktivere limet ved å trykke squid-tekstilen bestemt ned på hele glassoverflaten. Bruk alltid en skarp kniv for å unngå frynsing. Vi anbefaler å bytte til et skarpt blad etter hver annen meter, eller for hvert hjørne. Dette vil også gjøre den totale installasjonsprosessen lettere for deg. Lagring. Glem aldri regel nummer 1. Oppbevar alltid squid stramt rullet på pappkjernen. Unngå å lagre squid-tekstilen utrullet og uten pappkjerne. Du kan lagre squid i originalemballasjen sin inntil 2 år dersom følgende premisser er til stede. Stabil temperatur mellom 15 og 22 grader Celsius. Luftfuktighet på 50-55%. Når squiden er fjernet fra originalemballasjen, kan den lagres på rullen, forutsatt at tekstilen er tett komprimert mot pappkjernen, og at tekstilens ytterkant er sikkert holdt på plass med like store teipbiter på venstre, midtre og høyre side av rullen. Slik unngås tunnelfolder. Ekstremt trykk på rullens overflate kan føre til skadet tekstil. Derfor bør squid-rullene dine lagres horisontalt, og du kan eventuelt bytte plastendestykker. Hvis du ikke har noen slike endestykker, anbefaler vi deg å velge et mykt materiale som bobleplast eller myk kartong for å unngå trykkmerker på tekstilet. Tilfør aldri ekstra vekt på tekstilen. Legg aldri noe på toppen av rullen. Viktige ting å huske på. Rull alltid squid tilbake på en pappkjerne. Forsikre deg om at squid er akklimatisert til en stabil romtemperatur før montering. Aktiver limet når installasjonen er utført ved å bruke et fast, jevnt trykk.